Ja, som sagt så er det meg og Marius da, som har vært Marius fra 2017 og jeg fra 2008 i Statkraft. Her ser vi litt om Statkrafts aktiviteter. Vi er jo over 6000 ansatte globalt og i de fleste verdensdeler. Og da kan man jo se, basert på disse symbolene, hva slags type aktiviteter som vi har i de forskjellige regionene. Utvikler i Statkraft så er det globalt 234 cirka som driver med utvikling. Så vi utvikler mye selv. Og ITDN, altså står for IT Developer Nordics, som holder til i Norge på Lysaker, cirka 100 utviklere. Marius og jeg representerer da Lead Developers for det teamet som heter CDC, som er 11 utviklere. Og CDC, det er fordi vi supporterer da Central Dispatch hos Statkraft, som er kraftsentralen. Deres oppgave er den operasjonelle nomineringen og planleggingen og realiseringen av kraftproduksjon til Statkraft og også noen andre på det på inneværende døgn og neste døgn primært. Så vi leverer da software til disse tjenestene. Ja, og så litt om utvikling. Så er det slik at når vi er 250 utviklere, så er det gjerne litt forskjellig språk og litt ulik backend og frontend som benyttes. Gjerne også for at det er litt forskjellig i ulike land. Men stort sett så jobber vi mye med Microsoft-teknologi, og derfor også er mye av backend og service som skrives hos oss, det er .NET. Det er også noe F-sharp hos oss, men det er litt mer esoterisk, så det benyttes ikke så mye. Så stort sett så nye prosjekter løses i C-sharp. Ellers så benytter vi og så er det også sånn at Statkraft jobber veldig mye med analyse. Mye av dataene for å lage gode energidisponering er jo data som kommer fra forecasting, og det må man ofte regne på. Og da er det tungregning det er snakk om, så derfor så benyttes også C++ ganske mye. Og det morsomme med C++-biten er at den ofte får en mye mindre footprint, altså med tanke på biblioteker og alt som dras inn, og derfor på en måte også kan ses på som noe mer sikkert. Det er også en moderne versjon av C++, da. Så vi er ikke på C++98 lenger, heldigvis. Ellers er frontend-utvikling stort sett i JavaScript og da TypeScript. Vi bruker mest React, men også Angular. Tykkklienter er nesten ikke noe igjen av hos oss. Ellers er det ganske spennende at vi har et veldig stort community rundt Python i Statkraft, og forretningen som vi tross alt utvikler for er også veldig gode og interessert i Python. Og det gjør også at vi ser at dette er noe vi kan benytte i våre utviklingsprosjekter. Så i Statkraft så er det da et stort skriptemiljø. Når det kommer til deployment og ops, så jobber vi mye med å gå over til containere, slik at vi kan kjøre i Kubernetes eller andre miljøer. Vi bruker også ASE en del, men for de prosjektene som Svein og jeg representerer, så er vi på vei over til Azure Kubernetes Service og har et stort pågående prosjekt på akkurat dette. Fra da on-prem, stort sett. Når vi skal bygge de containere og så videre, så benytter vi GitLab. Vi kjører med interne runnere. Tidligere så brukte vi mye Bitbucket og var også innom GitHub, men nå har vi landet på GitLab, og der er det også sikkerhetsfeatures og så videre som vi benytter. Og prosjektstyring også der.
som sagt så driver vi veldig mye utvikling av egen programvare til alle type analyser og også operasjonelle systemer i Statkraft. Og det er jo mange av oss, det er mange utviklere som dere ser, men det er også en veldig ressurssterk forretning som vi leverer tjenestene til. Og det er jo slik at vi utvikler jo prosjektene våre i veldig tett samarbeid med forretningen, og de er deltakere i prosjektet selvfølgelig. Men likevel så ser vi jo at på enkelte ting så har de spesiell forretningskompetanse som kunne gjøre det veldig nyttig å rett og slett la de plugge inn skript i de operative prosessene og eller analysene som gir liksom tilgang til til å påvirke data og forretningsprosesser. Så litt tilbake igjen. Så ønsket for oss da var jo egentlig å ha en basisprogramvare som gjør det mulig å la forretningen påvirke modeller og data i operasjonell drift ved å benytte skript. Og vi ønsket også at disse modellene kunne eksponeres via API-er, for eksempel mot C-sharp og den type ting, slik at vi kan nå det der. Og så det konkrete prosjektet som vi da jobber med, der vi så sterkt behov for å bruke forretningen på denne måten, det er da det pågående MFRRIM, altså som ligger til grunn der TSO-ene endrer regelverket for hvordan man både leverer inn MFRR-bud og hvordan aktiveringer skal fungere. Og da er det jo slik at budene endrer seg, de blir mer komplekse, det blir mer sammenheng mellom budene. Og her sitter jo forretningen på kjernekompetanse på hvordan dette best utnyttes og hvordan det forretningsmessig fungerer. Slik at i dette prosjektet så ønsket vi at forretningen skulle kunne utvikle budalgoritmene og plugge de inn i prosessen, den forretningsmessige prosessen. Og med tanke på at vi ønsker å få forretningen mer inn i utviklingsprosessen, så må det også legges da mer til rette for at de skal på en lett måte kunne gjøre dette. Og gitt at vi har et veldig godt community rundt Python, så tenkte vi å fortsette å prøve å sette dette i sentrum. Tidligere så har de faktisk også bistått ved å bruke for eksempel TypeScript og sånne ting i noe av vår kode, men det har vært mer kronglet og vanskelig å få til på en god måte. Så da tenker vi at Python er et godt valg. I tillegg så er vi så heldige å ha et toolset, kan man si, som er skrevet, altså open source komponenter, som er skrevet i samarbeid med Universitetet i Oslo, noe som kalles Shift. Og det er egentlig en toolbox som implementerer viktige komponenter for energimarkedet. Og alle de prosessene som er i energimarkedet. Så dette er egentlig ting som vi kan ta inn i kode og benytte for å gjøre de oppgavene vi ønsker. Og det som spesielt er interessant for oss er jo tidsseriehåndtering, for vi benytter veldig mye data som er på tidsserienivå. Vi har strukturerte data også, men tidsserier er veldig viktig, og noe av det vi også ser mye er at for å regne på tidsserier, og gjerne tusenvis av tidsserier samtidig, så må vi ha verktøy som gjør dette på en god måte, og Shift er high performance og kan derfor brukes på en god måte til det. I tillegg så, når vi ofte jobber på utviklingsprosjekter i Statkraft, så er det ulik forståelse av hvordan ulike modeller i energimarkedet. Så noen tenker at hierarkisk så ser energimarkedet sånn ut, mens egentlig rent teknisk og i nettet så er det faktisk ikke helt korrekt.
Og når vi skal da samarbeide mellom ulike team, så kan det ofte være slik at vi har ulike modeller, og vi ønsker å samle oss rundt en modell. Og Skift har en-til-en forhold med det faktiske nettet, slik at det er noe vi ønsker å benytte. Ellers er det analysemodeller, og det gir også muligheten for forretningen til å lage brukergrensesnitt i Python, som manifesterer seg som web user interface i Angular. Så hva er egentlig Skift? Skift er egentlig komponenter som er skrevet til C++, og som kan brukes både på server, som server-API-er og komponenter, og i utviklingsverktøyene, og som vanlige Python-moduler egentlig. Så da kan man sitte i PyCharm, og så kan man dra inn Skift som en modul, og så kan man bruke ulike modeller, tidsserier, laste alt inn i tidsserier, kalkulere og så videre. Og når vi snakker om Python, så er jo kjernen er i C++, og det er derfor det er så raskt. Når man kompilerer Skift som C++, så lages det bindinger i Python gjennom Boost Python, og et environment som senere kan tas inn, for eksempel i PyCharm. Og det er jo egentlig det forretningen og andre stort sett bruker. Man tar inn via for eksempel Artifactory eller et eller annet sentralt register, så tar de inn de pakkene som er sikre og som er bygget på forhånd. Så det er egentlig rett å kjøre opp. For oss så er vi i vårt prosjekt veldig interessert i de backing-komponentene, da for eksempel tidsseriedatabasen, energimarkedsmodellen og andre komponenter. Her jeg tenker bare vise et eksempel på. Vi ønsker egentlig i C++ så har man en modell som heter ModelInfo. Vi ønsker å få denne ut i Python. Og da bruker man jo da Py, og det er egentlig Boost Python, en modul der. Man tar inn en del argumenter, og det er det samme som man ser på denne siden her. Så ønsker man jo da å få ut name, JSON og created og så videre, og det setter man opp som noen linjer her, og så blir det kompilert ut til dette. Og backenden ønsker vi jo fortsatt når vi skal sende både motta aktiveringer og sende svar til på bud og så videre til TSO-ene, som for eksempel Statnett, så ønsker vi fortsatt å benytte .net for dette. Men vi ønsker da å integrere mot det som Svein sa, nettopp PythonScript. Og dette og de Python-skriptene som vi er interessert i, er spesielt budgenereringen. Og dette skrives jo da i Python. Og hvordan vi gjør dette er generelt på denne måten. Brukerne skriver Python-skript. Det sjekkes inn i et Git-repository. Og når koden kompileres, så lages det egentlig en container av hele denne biten her. Så når containeren bootes, så kjøres det et Python-skript som booter et C++ runtime. Modellene som forretningen har skrevet tas inn i den C++ runtimen, og det blir til et API som man kan kommunisere på enten via Python raw socket eller via vanlig web socket. Og for oss som skriver .net, så er det typisk web socketen vi er interessert i. Når vi skal aktivere MFRR, vi skal ta imot budene og si ok, vi distribuerer det på denne måten, og det skal ut til generator og så videre, så har vi for eksempel et API eller en service som gjør dette, og den må jo da snakke ned til disse API-ene med modeller og tidsserier. Og da har vi laget noen biblioteker imellom, som egentlig løser protokollen mellom Skift og .net.
Ja, så det å putte kode fra forretningen rett inn i operative systemer, det betyr jo også utfordringer. Altså, det er jo ikke nødvendigvis kodere vi som er forretningen, slik at det med kodekvalitet og rett og slett hvordan det er løst, det må jo samarbeides om, og det krever selvfølgelig også code review og at det må sjekkes. Det betyr jo også når man har skript inn at kompleksiteten vokser. Hva med operasjonelle situasjoner hvis det for eksempel er skriptet til forretningen som er problemet? Vi har forskjellige språk, det krever forskjellige byggsystemer. Det blir avhengighet mellom teamene. Det kan jo også være fordel, men også utfordringer. Og det kreves mer upfront med tanke på teknisk tilrettelegging. Men i det store og det hele så vil vi jo så si at det å jobbe med forretningen, det er jo uvurderlig. Så vi har i hvert fall gode erfaringer med dette, og det er vel det vi hadde tenkt å si. Jeg tror kanskje ikke jeg har tid til noe mer. 2 minutter hvis det er spørsmål. Takk for en interessant presentasjon. Når du snakker om forretningen, at forretningen leverer skript i Python, hvordan samarbeider dere egentlig? Er det sånn at det er en som skriver Python fra forretningen, er inne i IT-miljøene, har dere egne team med Python? Ja, hvordan er det bygget opp? Ja, slik som det er, så er det sånn at det er et prosjekt, og da sitter egentlig utviklere fra det teamet som vi har daglig egentlig sammen med forretningen. Og så jobber man sammen om egentlig alle problemstillingene. Så det er et fellesskap rundt det. Og veldig ofte så er det jo det er en toveis hjelp å få, for å si det sånn. Så hvis det var det du spurte om. Altså forretningen hos oss, det kan jo være en som jobber på vakt på kraftsentralen, men typisk så blir de tatt ut av vaktordning og puttet inn i prosjektet på heltid i slike tilfeller som vi beskriver her. Da. Det var et spørsmål til foran. Spørsmålet var egentlig bare om dette er sett på som en langsiktig løsning eller en kortsiktig løsning for prosjektet? Det er jo sett på som en langsiktig løsning, og slik forretningen ser på det som på en måte er våre kunder, da, så er jo dette et satsingsområde, og dette er jo bare en liten del av det denne Shift-plattformen benyttes til. Så vannhusholdning, masse ting som foregår her. Så langsiktig vil jeg jo si, så får håpe at ikke de ordene blir gjort i skamme.